Hei sann! Går du med tanke om at du vil reise ut på tur alene om natta og overnatte i skogen? Men det er litt skummelt. Litt usikker på hvordan det blir om natta når mørket faller på og alle de rare lydene i skogen kommer. Da synes jeg du skal følge med nå. Det første jeg vil trekke frem når jeg er ute på tur, det er valget av soveposen. Det der å fryse på tur, og fryse spesielt om natta, det ødelegger hele turen min, altså. Så skal jeg virkelig anbefale noe. Hvis du er nybegynner, så er det valg av sovepose. Gjør et godt valg der. Velg en sovepose som passer deg. Det finnes et hav av forskjellige poser. Så hvordan kommer over denne frykten med den mørke, store, skumle skogen, da? Jeg vil anbefale å reise ut tidlig, sånn at det er mye dagslys, sånn som jeg har i dag. Da rekker du å bruke masse tid i området på å bli kjent på plassen her. Så gjør det litt mindre skummelt når natta kommer. Gjør det enkelt. Det trenger ikke å være så avansert. Om du starter helt bak i hagen din, eller i skogflekken like bakenfor. Eller om du gjør det sånn at det kort går sånn tilbake til bilen din. Da har du en kort retrettvei hvis det skulle skjære seg i løpet av natta. Ikke sett deg noen urealistiske mål. Begynn forsiktig. Og jeg tror det kan være lurt å forberede seg mentalt i god tid før du skal ut og reise. Og i det så legger jeg i det at tenk gjennom hva det er som kan være skummelt, og hva som gjør deg redd. Og så bryt det ned og gjør det enkelt til at du innser at det var ikke så skummelt likevel. De lydene, det gnissinga, ikke sant? Det kan bare være så enkelt som at det er to trær som står og gnir mot hverandre. Verre er det ikke. Aksepter at det er lov å være nervøs, men ikke la deg overvinne av den nervøsiteten. Jeg liker å holde meg opptatt med å lese bok, blant annet. Da har jeg det helt stille og kan lytte på naturen, og så blir jeg kjent med de lydene som er i området mitt. Da lærer jeg meg å vite når mørket faller på, hvilke lyder det er. I tillegg så vet jeg at det er mange som bruker å høre på lydbok og podcast. Det kan også være en god idé. Og noen bruker til og med ørepropper når natta kommer. Når du først har fått satt opp hengekøya eller teltet ditt, så bruk det dagslyset som er igjen. Det kan være å utbedre camp. Selv så liker jeg å bruke litt god tid mens jeg holder på å lager meg litt mat, og ikke minst turkaffen. Og den må til. Og mens jeg gjør det da, så får jeg jo samtidig sitte og hørt på de lydene som er fra området her. Og bli litt kjent med de. For da blir ikke de så skumle når natta kommer igjen. Så det synes jeg er greit å gjøre. Så er det jo deilig når du først er ute og sitter og slapper av sånn da. Bare kose deg, helt alene, og ha litt egen tid. Nydelig. Er det forsvarlig nok til å fyre bål, så går det med mye tid bare på å drive vedsanking i området. Så det er jo en arbeidsoppgave du kan holde deg opptatt med. Som et sånn siste tips som jeg har lyst til å dele, så får man tak i utrolig billige og enkle lyslenker nå i dag rundt omkring. Det skaper kjempekoselig stemning når du er ute om natta. Og jeg selv liker å henge det opp og lyse opp både oppe i hengekøya og i teltet og uteområdet mitt. Så det kan anbefales. I tillegg så er det jo mange som er glad i mobiltelefonen. Så er du usikker på om det er dekning ut der du skal, så går det an å sjekke dekningskart. Og så går det jo an å avtale da med en kompis eller venninne, at de kan ringe og ta kontakt med deg hvis det skulle bli litt skummelt utover kvelden. Og at de kan gi deg motivasjonen som trengs for at du kan holde ut.
så du kommer deg gjennom natta. Jeg håper de tipsene jeg har gitt deg i dag kan hjelpe deg til å komme over kneika. Det har i hvert fall fungert for meg. Og vi her i AVL Adventure, vi heier på deg og ønsker deg en riktig god tur.